De fleste av oss er vant med å jobbe på en skjerm som denne her. Hva om du kunne bytte den ut til denne? Følg med og se unboxing og gjennomgang av HP 34-tommers ultrawide buet skjerm. Mange bruker i dag en toskjermsløsning for å få større og mer effektiv arbeidsflate til applikasjonene som vi jobber på. Har du jobbet slik, vet du hvor effektivt en slik løsning kan være i forhold til å bare jobbe på én skjerm. HP Z34C har et mål om å erstatte denne løsningen med denne, og være en komplett løsning der du kun har én skjerm å forholde deg til. Først og fremst slipper du disse irriterende barrierene mellom skjermene som du har på en tradisjonell løsning. Fordi du på HP Z34C har en stor panoramisk flate å jobbe med dine applikasjoner på. Her kan du ha flere programmer oppe samtidig, uten å bevege deg fra skjerm til skjerm eller å dra applikasjoner over fra den ene til den andre. Dessuten blir det mindre og færre kabler, og det er alltid hyggelig og ser bra ut. Opp av esken kommer HP Z34C med alle nødvendige kabler som du trenger. Strømledning følger med, og her har du også en ekstern strømforsyning med ekstra lang kabel, slik at det er enkelt å koble til. Ellers så følger du med DisplayPort-kabel, HDMI-kabel og en kjekk fjernkontroll som vi skal se litt nærmere på etterpå. Foten klikker du enkelt på plass dersom du får litt hjelp fra en kollega. Totalt med fot veier HP Z34C 9,8 kg og måler 95 cm i bredden og 47 cm i høyden, og er ganske tynn for denne type skjerm. HP Z34C har en høy oppløsning på 3440x1440 punkter i et ultrawide format på 21:9 i forhold til en vanlig bredformatsskjerm på 16:9. I tillegg har skjermen en god og naturlig fargegjengivelse, som betyr at den er perfekt dersom du f.eks. bruker Adobe Photoshop, InDesign, Premiere Pro eller også 3D- og konstruksjonsprogrammer, da den har en pikselbredde på bare 0,234 mm. Det du legger mest merke til med HP Z34C er den buede skjermen som strekker seg ut og nesten omfavner hele brukerens synsvidde. Den har også fått et antirefleksslag som hindrer gjenskinn i skjermen og gjør det mer behagelig å jobbe. Du kan også justere og tilpasse vinkelen på skjermen slik at den passer best for deg, men du kan ikke justere høyden. Når du skal slå på skjermen, finner du av- og påbryteren her på baksiden, ved siden av strømtilkoblingen. Du betjener skjermen fra menyknappene som du finner på siden av skjermens bakside. Her kan du finjustere skjerminnstillingene, velge språk og oppsett av skjermen. Du får også med en praktisk fjernkontroll som skal gjøre det enklere å sette opp, navigere i menyer eller bruke til å skifte kilde fra f.eks. PC til et nettbrett. I front finner du høyttalere på hver side av skjermen på 6 watt per kanal med DTS-lyd. Du finner i tillegg hodetelefonutgang her på undersiden, dersom du vil f.eks. jobbe med litt musikk på øret. Bakpå skjermen finner du tilkobling til USB som du kan koble videre til maskinen din. Her får du to stykk praktiske USB-tilkoblinger, slik at du kan koble til f.eks. en minnepenn, trådløs mus og tastatur eller annet utstyr. Du finner også to HDMI-tilkoblinger, der den ene har støtte fra den nye MLH-standarden for optimalisert tilkobling av mobilt utstyr, som f.eks. telefon eller nettbrett. Skjermen har også DisplayPort-tilkobling, som følger 1.2-standarden. HP Z34C tar din skjermløsning videre til neste nivå, og tilbyr en panoramautsikt til alle dine applikasjoner. Med en 178-graders visningsvinkel som tar litt pusten fra deg første gangen, men etter hvert som du blir vant til å jobbe, vil du nødig bytte tilbake til en tradisjonell toskjermsløsning igjen. Vil du ha et rent alternativ til din toskjermsløsning der du får alt på én skjermflate, vil HP Z34C klart gjøre jobben for deg. I tillegg til den gode fargegjengivelsen og høye oppløsningen, får du en arbeidsflate til alle dine applikasjoner. Og som bonus så ser den også veldig bra ut, og vil nok også ta seg godt ut i resepsjonen på enhver bedrift og gi et moderne og fresht inntrykk til alle besøkende.
Hva slags skjermløsning liker du å jobbe med? Legg igjen en kommentar i kommentarfeltet. Det var alt vi hadde for i dag. Takk for at du så på. Likte du videoen og vil se flere, abonner gjerne på vår YouTube-kanal. Vi ses i en annen video.